Leksjon 1. Utforske landemerker. Hvilke landemerker bør vi ikke gå glipp av? Fyret og det historiske slottet. De høres fantastisk ut. Begge stedene må ha spennende historier. Faktisk, fyrtårnet er sannsynligvis ganske pittoresk også. Jeg kan se for meg det står høyt på bakgrunn av havet. Og slottet. Et snev av middelaldersk sjarm kan være magisk. Absolutt. Å utforske slike steder føles alltid som å gå tilbake i tid. Har du besøkt mange historiske steder? Noen få. Hver har sin egen unike historie å fortelle. La oss legge til både fyret og slottet i reiseruten vår. Leksjon 2. Naturskjønn utforskning. Det er et godt sted å gå rundt eller sykle rundt. Det høres nydelig ut. Er det også hest- og vognturer? Ja, selv om hovedgaten til tider kan være ganske opptatt. Jeg setter pris på naturskjønne ruter. De får reisen til å føles morsommere. Absolutt. I tillegg virker en hestevogntur herlig. Det vil gi et unikt perspektiv på området. Faktisk. Hver reisemåte gir opplevelsen et spesielt preg. Jeg kan forestille meg at hestens milde rytme ville være beroligende. La oss planlegge en dag for å utforske dette sjarmerende stedet snart. Leksjon 3. Kystunderverk. Har du noen gang hørt om de fantastiske strendene og mangfoldige dyrelivet i Costa Rica? Det har jeg, og det høres helt fantastisk ut. Har du noen gang vært? Dessverre har jeg ikke, men jeg drømmer om å gå langs de sandstrendene. Nei, kan bare forestille meg hvor pittoresk det må være. Hvilket dyreliv tror du man kan støte på? Etter det jeg hører er det dovendyr som henger lavt i trær og fargerike tukaner som flyr rundt. Det alene høres ut som et postkort. Hva annet begeistrer deg med Costa Rica? Tanken på snorkling i krystallklart vann er elektrifiserende. Og muligheten til å observere levende marint liv må være fantastisk. Faktisk. Tenk deg å svømme ved siden av en skole med blendende fisk. Leksjon 4. Reflektere over historien. Tårnet som er der husker en krig på det stedet og dets general. Hvor fascinerende! Historiske markører kan lære oss så mye. Faktisk. De minner oss om ofrene som er gjort for vår frihet. Jeg synes det er viktig å reflektere over historien og dens leksjoner. Det former vår nåtid og påvirker fremtiden vår. Absolutt. Tror du besøkende setter pris på betydningen? Mange gjør det. Det gir ofte en dypere forståelse av omgivelsene. Jeg håper de tar seg tid til å lære om historien knyttet til slike landemerker. Meg også. Det kan være ganske rørende å få kontakt med fortiden på slike måter. Leksjon 5. Turideer. Det høres fint ut. Jeg kan gå på tur. Å, det er en god idé. Hvor vurderer du å vandre? Jeg tenker på å utforske de nærliggende stiene som fører til fantastisk utsikt. Disse stiene kan være fantastiske. Har du gått der før? Ikke ennå, men jeg har hørt fantastiske ting fra venner. Jeg anbefaler det på det sterkeste. Den friske luften og naturen er forringende. Jeg tror jeg vil glede meg over opplevelsen. Vil du bli med meg? Jeg vil gjerne. Å vandre med en venn gjør det morsommere.
La oss planlegge en dag for å treffe disse stiene sammen. Leksjon 6. Teknologiinteresser. Vel, jeg har alltid vært fascinert av teknologi, så jeg tenker på programvareutvikling. Det høres ut som et lovende karrierevalg. Hva interesserer deg mest med det? Jeg liker problemløsning og å lage nyttige applikasjoner for mennesker. Det er kritiske ferdigheter i utvikling. Har du startet noen læringskurs? Ja, jeg begynte på et nettkurs forrige måned, og det har vært ganske opplysende. Fantastisk. Kontinuerlig læring er viktig i et så fartsfylt felt. Absolutt. Teknologilandskapet er i stadig utvikling. Jeg tror lidenskapen din vil føre deg til store muligheter. Takk skal du ha. Jeg gleder meg til å se hvor denne reisen tar meg. Leksjon 7. Livskvalitet. Fremskrittene vi gjør fortsetter å forbedre livskvaliteten vår. Faktisk. Hvert skritt fremover gir håp om å finne innovative løsninger. Det er inspirerende å se hvordan samfunn kommer sammen for et felles mål. Absolutt. Kollektiv innsats kan føre til bemerkelsesverdige endringer. Hvilke spesifikke fremskritt er du mest håpefull om? Jeg tror nye innovasjoner innen helsevesenet kan forbedre livene betydelig. Det er et lovende felt. Forbedringer i teknologi kan tilby nye muligheter. Og disse fremskrittene kan gi viktige tjenester til de som trenger det. Sammen kan vi jobbe mot en lysere og sunnere fremtid. Leksjon 8. Fengselsreformer. Det er vanskelig for en valgt person å innrømme det, men opprøret på Strangeways produserte noen fengselsreformer. Virkelig? Det høres virkningsfullt ut. Hvordan skjedde det? Vel, det tar ofte en betydelig begivenhet for å utløse endring. Faktisk. Hvilke konkrete reformer kom ut av situasjonen? Mange endringer fokuserte på å forbedre forholdene for innsatte og redusere overbefolkning. Dette er avgjørende skritt. Det virker som om en urolig situasjon måtte eskalere for at noe skulle endre seg. Nettopp. Det er ironisk at kaos noen ganger fører til konstruktive resultater. Samfunnets respons må ha vært betydelig for å presse på for disse reformene. Ja, offentlig press kan være en kraftig motivator for endring. Leksjon 9. Rask vekst. Den ene butikken i Bentonville har blitt 4203 butikker i USA, pluss en annen. Pluss en annen? Wow, det er forbløffende vekst. Hva tilskriver du det? Sterk merkevarebygging og kundelojalitet, uten tvil. Jeg kan se det. Folk elsker kjennskap, spesielt med god service. Nøyaktig. I tillegg har deres forpliktelse til lave priser spilt en rolle. Det er en vinnende strategi. Har du noen gang besøkt den originale Bentonville-butikken? Det har jeg ikke, men det står på ønskelisten min. Det må føles unikt å se hvor det hele begynte. Absolutt. Et besøk kan gi interessant innsikt i detaljhandelens utvikling. Leksjon 10. Treningsmoro. Jeg tror vi absolutt bør gå ut sammen en gang. Det høres ut som en fantastisk idé. Når tenkte du? Hva med å planlegge en treningsøkt? Jeg er med på det. Jeg kunne trenge litt trening. Fantastisk. Hvilken type trening hadde du i tankene?
Kanskje vi kan prøve yoga, eller ta en løpetur i parken. Yoga høres avslappende ut, men jeg må innrømme at jeg ikke er veldig fleksibel. Du trenger ikke å være en kringle. Det blir gøy uansett. Det er sant at jeg alltid kan oppføre meg som et fremtredende, ubøyelig tre. Leksjon 11. Naturskjønne reiser. Jeg har hørt at tog ofte er det mest praktiske og naturskjønne alternativet for reise. Det er virkelig sant. Det er noe romantisk med togreiser. Jeg kan lett forestille meg å nyte vakre landskap mens jeg er på reise. Det gir virkelig en annen smak til turen, gjør det ikke? Absolutt. Tenk deg å nippe til te mens du stirrer på naturen. Apropos det, vi må sørge for å bestille billetter på forhånd. Ja, jeg vil ikke ha en situasjon der alle plasser er utsolgt. Det ville være ganske skuffende, faktisk. Nøyaktig. La oss planlegge det eventyret snart. Leksjon 12. Ettermiddagsplaner. Det høres bra ut. Når er du fri til å gå? Jeg er ganske fleksibel. Hva med i morgen ettermiddag? I morgen ettermiddag rundt 3 ville fungere perfekt for meg. Fantastisk! Hva skal vi gjøre under turen? Kanskje vi kunne besøke den nye kaféen og utforske nabolaget. Jeg har hørt mye godt om denne kaféen. Ja, jeg er ivrig etter å smake på deres berømte bakverk. Nå har du meg begeistret. Skal vi ta fatt på et herlig eventyr? Absolutt. La oss gjøre det til en minneverdig ettermiddag. Leksjon 13. Naturens underverker. Utsikten fra toppen var absolutt verdt det. Jeg kan forestille meg, skjønnheten må ha vært fantastisk. Naturen har sin egen måte å fange hjertet på, ikke sant? Sikkert. Hvert landskap forteller en unik historie. Jeg føler meg oppkvikket bare av å være omgitt av en slik skjønnhet. Det er som om fjellene synger sin ros til alle som besøker. Jeg er enig. Den friske luften og roen er uovertruffen. Skal vi planlegge en ny tur snart? Ja, jeg er ivrig etter å utforske nye terreng med deg. Leksjon 14. Snack-eventyr. Høres bra ut. Jeg vil ta med litt snacks til utflukten vår. Flott! Jeg skal ta med et kart og kameraet mitt for å fange øyeblikkene. Perfekt. Litt næring vil holde energien oppe mens du eventyrer. Og jeg kan dokumentere tiden vår med noen herlige bilder. Sikkert, reisen vår vil være både morsom og deilig. Hva slags snacks planlegger du å ta med? Jeg tenkte på litt frukt og smørbrød, enkelt, men effektivt. I så fall skal jeg bidra med noen smakfulle kaker til snacksamlingen vår. Kaker og frukt. Vi skal være velmatede eventyrere. Leksjon 15. Kvinners sportsutvikling. De burde ha tatt med noen flere kvinnearrangementer i spillene sine. Selv om det ikke var mange, var gullalderen for kvinnesport bemerkelsesverdig. Det var det sikkert. Likestilling i idrett har tatt tid. Vi har gjort fremskritt, men det er fortsatt en lang vei å gå. Nøyaktig. Kvinnelige idrettsutøvere fortjener samme anerkjennelse som menn. Deres prestasjoner fortjener å bli feiret like mye. Kanskje mer mediedekning kan øke bevisstheten. Ja! Synlighet kan føre til økte muligheter for idrettsutøvere.
En lysere fremtid for kvinneeidrett er avgjørende for fremgang. Leksjon 16. Vinvalg. Jeg tror et utvalg av røde og hvite viner sammen med litt musserende vann ville være ideelt. Det høres herlig ut. En perfekt kombinasjon for enhver sammenkomst. En balanse av smaker holder ganen underholdt. Faktisk, det henvender seg til ulike preferanser og smaker. I tillegg fungerer musserende vann som et forfriskende alternativ for ikke-drikkere. Alltid et gjennomtenkt valg for å sikre at alle føler seg inkludert. Det setter riktig tone for en avslappet sosial atmosfære. Og et glass vin kan utløse herlige samtaler. En skål for minneverdige øyeblikk og godt selskap er på sin plass. Leksjon 17. Uventede utgifter. Det er overraskende hvordan uventede utgifter dukker opp når du begynner å spore utgiftene dine. Absolutt! Jeg innså at jeg brukte mye mer på kaffe enn jeg trodde. Den beryktede kaffefellen. Det kan legge seg raskt, ikke sant? Faktisk! Når jeg begynte å logge kjøpene mine, var det øyeåpnende. Jeg fant ut at snacks i nærbutikker tok en toll på budsjettet mitt. Bekvemmelighet kan være kostbart. Har du gjort noen justeringer siden? Ja, jeg tar nå snacks hjemmefra i stedet. Mye mer kostnadseffektivt. En fantastisk strategi. Jeg burde ta en side fra boken din. Det handler om bevisste valg. Hvordan har du forvaltet budsjettet ditt? Leksjon 18. Å være tålmodig. Du har rett. Vi bør prøve å være tålmodige mens de løser problemet. Tålmodighet er en dyd, spesielt i situasjoner som dette. Det er det absolutt. Frustrasjon kan lett sette inn under forsinkelser. Å opprettholde en positiv holdning kan imidlertid bidra til å fordrive tiden. Nøyaktig. Kanskje vi kan finne en måte å okkupere oss mens vi venter. Hva med å spille et spill eller diskutere våre favorittreisemål? Det høres ut som fantastiske ideer. Det vil gjøre ventetiden mindre kjedelig. La oss holde humøret høyt. Problemet vil bli løst før vi vet ord av det. Avtalt. En munter samtale kan gjøre enhver ventetid hyggelig. Leksjon 19. Villmarksferdigheter. Han drepte flere ulver som angrep hestene hans. Han lærte å reise lange avstander på hesteryggen. Det er litt av en historie. Det fremhever utfordringene han må ha møtt. Faktisk. Overlevelsesferdigheter er avgjørende i slike scenarier. Jeg kan ikke forestille meg å måtte forsvare husdyrene sine på den måten. Det er et bevis på motstandskraft og ressurssterkhet under ugunstige forhold. Utviklet han noen spesielle teknikker for å reise lange avstander? Jeg tror han implementerte nøye planlegging og speiding på forhånd. Smart. Forberedelse er nøkkelen når man står overfor uforutsigbarhet i naturen. Absolutt. Hvor fascinerende det må ha vært å mestre disse ferdighetene. Leksjon 20. Tradisjonelle synspunkter. På vegne av kona mener noen menn at kvinner ikke hadde intelligensen eller evnen til å delta i beslutningstaking eller ledelse, riktig? Nettopp. Det er forbløffende hvor utdaterte slike synspunkter er i dag. Faktisk. Alle fortjener like muligheter uavhengig av kjønn. Det er avgjørende å utfordre disse stereotypiene for fremgang.
Ja! Utdanning er et kraftig verktøy for å bryte ned disse barrierer. Jeg tror det er viktig å øke representasjonen på alle områder. Absolutt! Ulike perspektiver beriker diskusjoner og forbedrer resultatene. Sammen kan vi fremme likestilling og styrke hverandre. Leksjon 21. Prosjekttidslinjer. For det første virker tidslinjen for implementering litt stram. Kan vi utvide det? Det høres rimelig ut. Rushing kan kompromittere kvaliteten. Nøyaktig. Det er viktig å sette realistiske forventninger til prosjektet. Har du vurdert å foreslå en ny tidslinje som gir mulighet for grundig utvikling? Ja, jeg tror en ekstra måned vil være tilstrekkelig for å forbedre sluttproduktet. Jeg er enig. Dette vil føre til et mer polert prosjekt. La oss kommunisere denne forespørselen til teamet og få tilbakemeldinger. Høres ut som en plan. Tydelig kommunikasjon er avgjørende for allsidighet. Sammen kan vi sikre prosjektets suksess. Leksjon 22. Kulturell tilpasning. Steve måtte venne seg til maten i Japan. De spiser mye fisk. Det er litt av en justering. Hvordan taklet han den endringen? Han nevnte at han aldri hadde spist mye fisk før han flyttet dit. Jeg kan tenke meg at det var en utfordring. Likte han det til slutt? Overraskende, ja. Han syntes noen retter var ganske deilige. Det er fantastisk. Kulinarisk utforskning kan føre til uventede herligheter. Det er fascinerende hvordan mat kan bygge bro over kulturelle forskjeller. Absolutt. Å prøve nye matvarer kan forbedre opplevelsen på et nytt sted. Jeg tror slike opplevelser beriker livene våre på måter vi ikke kan forutse. Leksjon 23. Eksperimentere med farger. Har du noen gang eksperimentert med forskjellige nyanser for kunsten din? Ja, det er fascinerende å se hvordan farger kan endre et stykke helt. Hva med designene? Noen tips for å forbedre dem? Jeg vil foreslå å leke med kontrasterende farger for å skape dybde. Gode råd! Jeg synes ofte kontrasterende farger får arbeidet mitt til å poppe. Vurder også å innlemme tekstur for å legge til visuell interesse. Det er en smart idé. Tekstur kan virkelig få et kunstverk til å skille seg ut. Det bringer til slutt visjonen din til live. Jeg er ivrig etter å prøve disse teknikkene i mitt neste prosjekt. Leksjon 24. Bakverk og escargot. Har du noen gang prøvd et flassende bakverk som bare smelter i munnen? Jeg må innrømme at jeg ennå ikke har hatt den gleden. Hvilke bakverk refererer du til? Jeg møtte nylig en herlig mandelcroissant som var himmelsk. Lagene var så delikate. Det høres utsøkt ut. Jeg må imidlertid si at jeg er mer nysgjerrig på opplevelsen din med escargot. Hvordan var det? Jeg ble positivt overrasket. Jeg nølte først, men hvitløksmøret gjorde dem ganske deilige. Jeg kan forestille meg at hvitløken ville gi en fantastisk smak. Smakte de som man kunne forvente? De var ganske møre og overraskende velsmakende. Det var en herlig opplevelse, selv om jeg må innrømme at de så litt uvanlige ut. Jeg er enig i at de har et unikt utseende. Var du nervøs for å prøve dem? Litt, men noen ganger må man våge seg utenfor komfortsonen for kulinarisk utforskning.
Leksjon 25. Minner og vekst. Det ser ut til at minner kan være en blandet pose, ikke sant? Jeg er enig. Noen minner fremkaller glede, mens andre gir en følelse av melankoli. Hvordan takler du de smertefulle? Jeg tror det er viktig å anerkjenne dem. De tjener som påminnelser om vår vekst og motstandskraft. Det er et skarpt perspektiv. Jeg opplever ofte at det å reflektere over disse øyeblikkene hjelper meg å sette pris på nåtiden. Faktisk! Smertefulle minner kan lære oss verdifulle leksjoner. Det er interessant hvordan de former karakteren vår, er det ikke? Absolutt. Jeg synes det er fascinerende å vurdere hvordan disse erfaringene kan påvirke våre fremtidige beslutninger. Har du opplevd et minne som du først syntes var smertefullt, men senere lærte av? Ja, faktisk. En fiasko fra fortiden min lærte meg utholdenhet. Jeg omfavner nå utfordringer med et mer åpent hjerte. Det er en prisverdig holdning. Hver opplevelse, det gode og det dårlige, gir farge til livene våre. Leksjon 26. Universitets- og bedriftsinnflytelse. Det ser ut til at akademia i økende grad påvirkes av bedriftsinteresser. Hva er tankene dine om den saken? Jeg synes det er ganske bekymringsfullt. Spørsmålet om hvem som setter den akademiske agendaen er virkelig sentralt. Faktisk reiser det spørsmål om integriteten til utdanning. Bør institusjoner prioritere læring eller profitt? Nettopp! Det må oppnås en balanse mellom å skaffe sponsorer og opprettholde akademiske verdier. Det er en delikat balanse. Hvis fokuset skifter for mye, risikerer vi å fortynne kvaliteten på utdanningen. Jeg er helt enig. Utdanning bør prioritere kunnskap fremfor økonomisk gevinst. Hva tror du er løsningen? Kanskje økt åpenhet og engasjement med studenter og lærere kan hjelpe. Det er viktig at utdanningsinstitusjoner konsulterer alle interessenter. Det er et utmerket poeng. Å engasjere samfunnet sikrer at den akademiske agendaen gjenspeiler ulike perspektiver og behov. Nøyaktig. Universiteter er ment å være et sted for utforskning og utforskning, ikke bare profittdrevne bedrifter. Leksjon 27. Å hengi seg til balanse. Det sies ofte at livet handler om balanse. Er du enig i den følelsen? Absolutt. Jeg tror på å tillate seg selv øyeblikk av overbærenhet midt i disiplin. For et forfriskende perspektiv. Har du juksedager der du tillater deg å nyte visse godbiter? Ja, det gjør jeg absolutt. En dag uten begrensninger gir både glede og tilfredshet, ikke sant? Det er faktisk viktig å feire seirene dine, både store og små. Hva unner du deg vanligvis? Jeg må si at jeg har en svakhet for sjokoladekake, spesielt den rike og dekadente varianten. Sjokoladekake er en klassiker. Det er vanskelig å motstå. Jeg velger vanligvis bakverk selv. Et herlig valg. Hva er ditt favorittbakverk å unne deg? Jeg er ganske glad i eclairs. Den kremfylte gleden er rett og slett uimotståelig. Leksjon 28. Dagligvarelister og nødvendigheter. Har du noen gang lagt merke til hvor viktig det er å ha en godt planlagt dagligvareliste? Det har jeg faktisk. Det sparer tid og forhindrer de uunngåelige impulskjøpene. Jeg er enig. Jeg vandrer ofte målløst uten liste, og etterlater meg ting jeg ikke hadde tenkt å kjøpe.
Det er ganske relatabelt. Du må imidlertid legge tomatene til listen, de er viktige for favorittoppskriften min. Absolutt. Det skal jeg huske. Hva annet syns du vi bør inkludere for våre kulinariske bestrebelser? La oss ikke glemme hvitløk og basilikum. En deilig tomatsaus krever disse ingrediensene. Utmerkede valg. Vi kan også vurdere noen friske grønnsaker for en sunn balanse. Ja, selvfølgelig. En rekke farger gjør enhver rett ikke bare sunnere, men også visuelt tiltalende. Jeg må si at jeg liker å lage mat sammen med deg. Det gjør dagligvarehandel mye morsommere. Leksjon 29. Handleopplevelse. En klok person sa en gang at det er avgjørende å prøve ting før du kjøper. Er du enig? Absolutt. Jeg tror man må sørge for at varene passer godt før man kjøper. Jeg er glad for at vi er enige. Det kan være nedslående å finne noe som ser bra ut, men ikke passer ordentlig. Faktisk. Jeg sørger alltid for å prøve klær før jeg kjøper. Det sparer meg for potensiell skuffelse. Det er en strålende strategi. Har du noen gang angret på å kjøpe noe du ikke prøvde først? Ja, det var en vakker kjole jeg kjøpte, bare for å finne at den var alt for stram da jeg kom hjem. Det er uheldig. Det er tydelig at det er viktig å prøve på klær. Har du en favorittklesbutikk? Ja, det gjør jeg. Det er en nydelig butikk i nærheten, som tilbyr unike brikker. Så fantastisk! Jeg vil gjerne følge deg på din neste shoppingtur. Leksjon 30. Den hjelpende hånden. I tider med nød er det viktig å be om hjelp. Tror du på det? Sikkert. Det er omstendigheter der vi må søke hjelp til å navigere i vanskelige situasjoner. Nøyaktig. Det minner meg om historien om Pasteur, som hjalp en gutt som var rammet av en alvorlig sykdom. For en bemerkelsesverdig fortelling. Han gikk inn i en tid med nød og viste stor medfølelse. Nøyaktig. Han innså det haster og tok grep for å hjelpe gutten. Hvor beundringsverdig. Det er en påminnelse om viktigheten av å hjelpe andre. Vi undervurderer ofte vår evne til å gjøre en forskjell. Det er sant. Det krever en liten handling av vennlighet for å forandre en persons liv. Har du noen gang følt deg tvunget til å hjelpe noen på en flott måte? Ja, jeg meldte meg en gang frivillig på et krisesenter, og det var en livsendrende opplevelse. Det åpnet øynene mine for andres kamp. Det er inspirerende. Det er viktig å gi en hjelpende hånd når det er mulig, er det ikke? Leksjon 31. Grunnleggende om bagasjekrav. Jeg har ofte lurt på reglene for bagasje. Syns du de er forvirrende? Ganske så. Det er mange nyanser som kan fange en på vakt. Noen ting bør nevnes hvis du blir spurt. Faktisk. Vi må være oppmerksomme på varene vi bærer. Har du noen gang møtt utfordringer med bagasjehenting? Heldigvis har jeg ikke møtt store problemer. Det er imidlertid viktig å være forberedt. Nettopp. Bør vi diskutere reisenødvendighetene våre mens vi venter? Jeg ville være glad for det. Å vite hva du skal pakke gjør reisen betydelig jevnere, gjør det ikke? Sikkert. Jeg prioriterer vanligvis å pakke komfortable klær og nødvendige toalettsaker. Høres ut som kloke valg. Hva med underholdning for reisen? Jeg tror at det å bære en god bok, eller laste ned en serie,
kan vise seg å være uvurderlig under reiser. Leksjon 32. Betaling på overnattingssteder. Hva mener du om betalingsprosessen mens du bestiller overnatting? Jeg synes det er ganske viktig å forstå kravene på forhånd. De fleste steder krever et depositum. Å vite denne informasjonen før bestilling kan faktisk spare mye forvirring senere. Nettopp. Det hjelper også en å budsjettere deretter. Har du hatt noen utfordringer med overnatting tidligere? Ja, det var en tid da jeg overså det med små bokstaver og endte opp med uventede kostnader. Det er uheldig. Det er ofte de små detaljene som kan føre til overraskelser. Hvordan sikrer du en smidig bestillingsopplevelse? Jeg leser alltid anmeldelser og vilkårene før jeg forplikter meg. Det bidrar til å unngå potensielle fallgruver. Det er veldig klokt av deg. Jeg pleier å dobbeltsjekke med overnattingsstedet hvis noe er uklart. Kommunikasjon er nøkkelen. Skal vi dele tips om hvordan du finner de beste tilbudene for våre fremtidige reiser? Leksjon 33. Handlingshensyn. Mens du planlegger å shoppe, hvilken butikk foretrekker du? Jeg pleier å gå til den i nærheten. Det er praktisk og har et godt utvalg av produkter. Det er et solid valg. Bekvemmelighet oppveier ofte reise til fjerne butikker. Absolutt. I tillegg hjelper kjennskap til oppsettet med å navigere gangene effektivt. Jeg er helt enig. Har du funnet noen skjulte perler i den butikken nylig? Ja, jeg oppdaget et utmerket utvalg av økologiske frukter som var overraskende rimelige. Hvor fantastisk! Jeg liker alltid å finne uventede skatter i lokale butikker. De gjør shoppingopplevelsen så mye morsommere. Skal vi lage en plan for å besøke sammen? Jeg ville elske det. Et eventyr venter oss i vår lokale shoppingeskapade. Leksjon 34. Historisk innsikt. Du vet, siden Magna Carta ble signert i 1215, har vi virkelig vært banebrytende for demokratiske rettigheter, tror du ikke? Absolutt. Det var som å åpne en dør til moderne styring. Kan du forestille deg samtalene som fant sted blant disse baronene? Jeg kan bare forestille meg. Kanskje noen sa, la oss lage lover i stedet for bare å adlyde kongen. Rett! Og så må det ha vært en baron som hvisket. Men hva om kongen ikke liker våre nye lover? Ja, et klassisk tilfelle av hva om vi opprører herskeren? Det krevde absolutt mot å stå opp for sine rettigheter den gang. Faktisk, de var virkelig de opprinnelige forkjemperne for demokrati. Jeg lurer på hvordan de feiret etter å ha oppnådd et så monumentalt dokument. Kanskje de holdt en fest? Nipper mjød og sier, til våre rettigheter. Jeg kunne se for meg at de gikk gjennom åkrene, ler gledelig og sa, vi har endelig ansvaret for skjebnen vår. Ganske et syn virkelig. Det får en til å sette pris på hvor langt vi har kommet i styring og borgerrettigheter siden det sentrale øyeblikket. Leksjon 35. Søker hjelp. Tror du at du trenger å delta i en korrigerende klasse for å forbedre ferdighetene dine? Vel, det ser ikke ut til å være noen annen måte på dette tidspunktet. Jeg tror det virkelig kan være til nytte for meg. Det høres rimelig ut. Ofte er det å søke hjelp det første skrittet mot forbedring, er det ikke? Faktisk. Jeg har innsett at alle kan dra nytte av litt ekstra veiledning noen ganger. Nøyaktig. Jeg mener, selv de mest dyktige individene har hatt mentorer eller tatt kurs for å forbedre ferdighetene sine.
Du har rett. Det er viktig å ikke vike unna og søke hjelp når det trengs. Har du noen gang tatt en avhjelpningskurs? Jeg har en gang i løpet av mine tidlige studier, og det gjorde en betydelig forskjell. Det viste seg å være ganske hyggelig også. Det gir mening. Læring i et støttende miljø kan virkelig øke ens selvtillit. Absolutt. I tillegg møter du andre som står overfor lignende utfordringer, og det kan være ganske oppmuntrende.